fabrikken, som vi pleier å si, det er et lite samfunn. Fortsatt er mennesket viktig. Vi flyter på en bra bølge. Folk trives og synes det er bra på jobb. Det er bra å bo her. Det er mye trevelige folk. Bra miljø. Jeg tror at det er så mye forskjellig fra andre industrier. Vi driver med ammunisjon og sånn, og andre lager biler. Det er jo guttejobb det her, så det er morsomt å være med på. Det smeller litt her, og det smeller litt der. Ingeniører, slik som jeg er, de vil alltid tenke mer eksakt uten å gå inn på de menneskelige aspekter bak. Hvor mye betong skal de gjennom? Og dette her er krigsvåpen, ikke sant? Vi følger jo med på den debatten, vi også. Krig er jo grusomt. Men vi bør ikke nødvendigvis ta stilling til den. Den der er ikke ment å skyte på mennesker. Men om det er mennesker bak målet, det er jo greit nok.